Men fotballen utvikler seg jo, det er jo, vi må jo passe på en ting, og sånn er det med all idrett og alle ting, at man ikke blir helt gæren. Kom igjen, gutter! Pass på siden her! Her, Palla! Ikke bare stå der, ja! Spill! Her, ta det sammen og sørg av den passningen, kun en femåring har greid bedre! Han, Janni, kan alt av fotballen! Janni? Hæ? Hvem ble seriemester i 1967? Det er 1919. Kroppen skåret på straffe 2 minutter og 7 sekunder før avblåsning. Hva er favorittretten til Jan Åge Fjørtoft på Lillestrøm? Lammekoteletter og franske potetgryter, t-shirt og bondepiker til dessert. Fytti katta mi, det veit, altså. Men så er det ikke stort han hadde greie på heller. Hva heter statsministeren, da? Rune Bratseth.